god dag, mine damer og herrer. Vi i Håkonshallen på Lillehammer, hvor Norge tar imot Danmark. Her kommer de norske jentene ut på banen, ledet av kaptein Stine Bredal Oftedal. Vi i gang! Fyrverkeriet fra Nittedal knuser hver rival. Langt blont hår som veier i vind, balsam for sjela og sjampo for mitt sinn. Leder flokken til seier og lykke, målbevisst når det kommer til stykket. Det ikke tid for tøys og tull når hun jakter sitt gull. Og Danmark leder 16-12 over Norge. Det har vært en skuffende første gang av våre jenter. Vi trenger noe krutt nå. Hva mener du, sidekommentator Jensen? Nei, nå må vi pinne det, ta oss sammen. Der skal vi vinne. Playmaker uten like, Norge og i Frankrike. Vinterfren om alle sammen. Ingenting kan slukke flamme. Brenner for sin håndballon. Håndballlaget sterke mål. Kjemper seg alltid til finalen for å ta med hjem pokalen. Fighter i hver duell. God moral. Stødig som et fjell. Motstanderne har ingen mulighet til å stoppe denne atlet. Stine Bredal, hun helt sentral. Jeg blir ofte gal når jeg ser ofte dam. Vi har sett. Det står 26-26 nå, nærmest slutt. 30 sekunder igjen. Og der blir det Ola Børke Brette på. Det var straffe! Ja, det er straffe! Men hva skal du ta det? Oi, oi, oi! Nei, det er vel noe stil.